Klokka er 5:30. Jeg og Mikkel har vært våkne en time. Han sitter nå og drikker en flaske med melk. 3,5 timer i natt med søvn, for de som holder tellinga. Håper Mikkel skal sove en lang morgenlur, sånn som han gjorde i går, sånn at jeg får sove litt mer, jeg også. Selvfølgelig, når han står opp så tidlig, så blir det jo 2 lurer på en dag, og jeg lurer på om det er det som også ødelegger nattesøvnen. Men jeg får ikke helt til det å liksom skulle tvinge til å være våken, sånn at vi på en måte får kjørt det tilbake til en lur, fordi at han blir så trøtt, og jeg ser at han trenger søvn. Så da er det bare up in the morning da. Så nå virker det som han er ferdig med melka, så da skal vi gå ut og spise grøt. Klokka er nå 6:30, og vi har vært våkne i nesten 2 timer. Mikkel er nå tilbake i senga si, og jeg tror han sovner hvert øyeblikk. Så nå skal jeg prøve å sove litt igjen nå. Forhåpentligvis så får vi 2-3 timer til med søvn før vi skal stå opp. Men vi får se. God morgen! Klokka er litt over 9. Jeg har vært våken i 40 minutter cirka. Men jeg har bare ligget her og sjekket litt på telefonen min og spilt litt på telefonen min. Jeg var ikke helt klar for å stå opp, for å være ærlig. Men nå er jeg sulten, så nå skal jeg stå opp. Guro kommer hit og spiser lunsj i dag, og så skal hun levere fra seg Mikkel, for han skal sove her i natt. Og så reiser hun hjem, og mamma kommer på middag. Så masse besøk i dag. Mikkel og Guro har kommet, så nå har lekelydene begynt i bakgrunnen. Jeg har gjort i stand til lunsjen, kokte egg og bare satt på litt pålegg. Så vi ser hva Guro har lyst på. Jeg må også sette på brød da, for det har jeg glemt. Har levert Mikkel til Pia. Han skal sove der i natt, fordi i ettermiddag så skal jeg og Petter på vårt første foreldremøte i barnehagen til Mikkel, der han skal begynne i høst. Og så i morgen så skal jeg på et sånt møtegreier med rast psykisk helsehjelp her i Moss. Det er ikke noe, jeg står fortsatt på venteliste for å komme inn der, men de har sånn, jeg vet ikke om jeg skal kalle det møte eller kurs eller et eller annet, men du får, det er et sånn 2 timers møteting hvor de forklarer litt hvordan de jobber, hvilken type terapi de bruker. Så det er litt en slags sånn infomøte, tror jeg. Så jeg skal på det i morgen på formiddagen. Eller formiddagen og formiddagen, det begynner 1:30. Så derfor så trengte vi jo da Pia til å passe Mikkel i ettermiddag og i morgen. Og da tilbød Pia seg å ha han over natta. Noe som jeg setter veldig pris på. Og da koser de seg jo så fælt begge to. Så nå skal jeg få redigert podcasten som skal ut til søndag, fordi vi reiser jo nå om 2 dager, og skal ikke ha med PC-en og sånt, så det må gjøres nå på en måte. Så da skal jeg gjøre det nå, og så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg venter på at Petter skal komme hjem, og så skal vi spise middag, og så skal vi da ut på dette møtet. Så, ja. Mikkel sovna igjen i stad. Vi sto jo opp 4:30, og så sovna han igjen rett før 6:30. Jeg sovna rundt 7:30 igjen og fikk et par timer, mens han sov 4 timer, så han våkna 10:50. Så han fikk mer søvn, men denne greia vi har kommet inn i nå med at han våkner drittidlig, og så må være oppe et par timer for så å sove igjen. Det funker jo, men det er jo ikke sånn det skal være. Han skal jo sove sammenhengende om, eller nei, det er feil å si. Han skal ingenting. Det er ikke noen regler på hvordan et barn sover, men det har jo vært på en måte vært rutinen hans hittil da, har jo vært at han har sovet gjennom natta, og så har han heller stått opp tidlig, men ikke så tidlig som vi er oppe nå. Så får se også å sove hos Pia. Hjelpes.
Men nå skal jeg ta og redigere denne podcasten, så har jeg gjort det i hvert fall. Mikkel og jeg har lekt den siste timen, og nå har han sovnet. Han ble så trøtt. Og det er jo sånn med babyer, men når de blir veldig trøtte, så har de ikke lyst til å sove. Så han ville jo absolutt ikke sovne, og han ville liksom ikke finne roa, men så til slutt så tror jeg ikke han klarte, så han sovna midt. Han ligger sånn og babler, og sovna midt i en babbel, for å si det sånn. Så jeg tror det var veldig greit for han at han nå fikk sove. Jeg har satt meg litt på sofaen, tenkte jeg skulle sjekke ut om det er noen YouTube-videoer jeg har lyst til å se på mens han sover. Og så når han våkner, så skal vi begynne å lage middag. Begynne å forberede middagen, for mamma kommer jo på middag i dag. Så det gleder både Mikkel og jeg vårt til at mamma kommer. Det tok meg så å si nøyaktig en time å få redigert podcasten. Den er nå lastet opp og klar, så nå skal jeg ta meg en brødskive. Og så skal jeg sette meg på sofaen litt, tenkte jeg. Jeg er skikkelig trøtt. Jeg skal prøve ikke sove noe nå, for da tror jeg søvnen i natt blir helt forsøvet. I morgen kan jeg jo sove litt lenger, så jeg håper jeg får til det. Men vi får se. Mens jeg spiser, så skal jeg se på den nyeste videoen til Acre Homestead. De har kjøpt seg nytt hus, og de driver og skal pusse opp og lage ny sånn hage og sånne ting. Så det er veldig interessante videoer hun legger ut for tiden. Det har det jo egentlig alltid vært. Men ja, så da skal jeg se på den da i hvert fall, mens jeg spiser. Jeg skal lage pasta til meg og mamma i dag, så skal jeg bruke den sausen her. Så jeg skal skjære opp litt champignon, litt aromasopp. To sjalottløk, litt squash, og så skal jeg koke spaghetti, og ha litt kyllingfilet oppi. Er nå hjemme etter møte i barnehagen, så var vi i... Vi var på Peppes på Tollboden, fordi vi skulle møte mamma. Hun lurte på om vi hadde lyst til å møte henne der og ta noe å drikke. Og jeg og Petter hadde ikke spist middag heller. Så vi tok oss en pizza. Så nå er vi hjemme. Klokka er snart 9:30. Mellom foreldremøtet og at vi møtte mamma, så var vi en kjapp tur på Mossporten. For Petter skulle kjøpe seg noe han trenger til bryllupsfesten. Og vi skulle se etter noen klær til Mikkel, fordi... Nå begynner det å bli varmt, og det tøyet som jeg har i 80 og 86 også, for den saks skyld, er jo... Jeg hadde kjøpt noe som var på en måte tynnere, men nå begynner det å bli såpass varmt at nå må Mikkel ha sånn ordentlig sommertøy. Og det har jeg ikke i de størrelsene, fordi at den størrelsen Mikkel bruker nå er jo 9-12 måneder, vel... Skal vi se? Ja, 9-12 måneder. Og det regnet jo jeg med at skulle være liksom fra jul til februar, for det var da han var 9-12 måneder. Så det er mye sånn lange bukser, mye lange bodyer og sånne ting, så vi måtte ha litt sommertøy. Så det fant vi på Hennes & Mauritz. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere hva vi har kjøpt til. Først så kjøpte vi en topakk med en body som ikke har armer i det hele tatt. Den kostet 80 kroner, sa jeg det. Herregud, hvem vet. Jeg tror jeg sa det. Men i hvert fall topakk til 80 kroner av helt vanlig hvite. Så kjøpte vi en topakk med en blå og en lyseblå med båter på. Hvor mye var det for den? Den kostet 99, men så var det sånn 3 for 2, så vi kjøpte de hvite. Den her, og så den trepakken her, så da fikk vi den hvite gratis. Men det her var da 149 kroner for 3 bodyer med kort arm. Det her er samme typen som jeg kjøpte når jeg jobbet på Østfoldhallen, så kjøpte jeg med lange armer. Nå kjøpte vi med korte, 3 forskjellige. Og så kjøpte vi også en topakk, for den her kostet 50 kroner, med pysjer, med kort arm og korte bein, fordi at jeg merker jo at han blir varm på natta. Spesielt når det bare blir varmere og varmere ute også. Så da kjøpte vi Ole Brom-tema.
Nå skal jeg sette meg og redigere, og så skal jeg få tatt tidlig kvelden. Skal være greit å kanskje sove litt lenger enn halv fem eller fem i morgen tidlig. Så vi håper jo. Jeg ser jo også at ja. Litt sånn hårfarge der. Men det går fint. Det går bort. Jeg skal skrubbe det vekk i morgen. Hva skal jeg si? Jo, jeg håper at jeg får en god natts søvn i dag. Får tatt igjen litt. Så får vi se. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Dere ser meg ikke så godt, men jeg sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen. Det kommer litt sånn smålyder fra rommet til Mikkel, så jeg prøver bare å se hva som skjer. Men ha en kjempefin dag i morgen, og så snakkes vi.